Lars Sommerberg igjen, Team Lattio 64. Jeg ble spurt av juryen her sånn, hva favorittdisken min var, som jeg hadde i baggen. Trengte ikke å tenke så lenge, så vi kan gå bort nå og finne fram. Skal vi se... Det en Forceren i Biofusion hovedsakelig, men jeg har den også i vanlig Fusion-plasten. Grunnen til at dette den viktigste disken i baggen min, fordi det en disk jeg kan stole på. Det ikke den disken jeg drar fram når jeg skal lengst mulig ned på fairwayen, men det rett og slett en disk som tåler litt motvind, og som jeg vet får en fade ned til venstre, sånn at jeg kan være sikker på å forhåpentligvis holde meg inbounds. Så rett og slett, hvis jeg litt usikker, så drar jeg fram denne her sånn. Funker bra til forehand også, og den ikke crazy overstabil. Passer min arm veldig bra.